hopp at vi fant ut at ene har fått ene veien som er Hartmann, men skulle vi synes det større var. Meldte oss på Gathering, som var i april, slutten av april, og kom til finalen og slo ut fire tenner, som jeg holder på med enda. Her. Men jeg ble ikke redd av det, så begynte vi av sommeren kom nå, så tok vi frem litt snø fra bakken og satt opp på noen rundt omkring i byen. Vi fant fram to-tre bord, har du vel, og en sånn der handicap-rampe. Så vi bygde en rampe for å få fart og for å liksom hoppe og komme opp på rail. Vi begynte sånn rundt, jeg tror vi begynte halv tolv og hentet snø i bakken. Så dro vi og satt opp og holdt på at klokka var... Vi var ferdig med å bygge rampen, første delen av rampen, det var klokka var... halv ett, halv to, så justerte vi og holdt på og prøvde frem til klokken var sånn, ja, to, kvart over to, og railet to-tre ganger på, to ganger var det faktisk fikk klart å raile på, det var klokka noen halv tre nærmere, så vi ferdig tre på natta, og masse folk ut på byen, og det var veldig klart. Vi hadde litt problemer med å få nok fart, så vi kom ikke helt opp på railen, så vi bommet litt. Og så vi måtte justere underveis, så jævlig forsøkte meg et par ganger. Men det var fjerde femte forsøket, så gikk det Jeg hadde aldri klart å lande der, så bare sånn det, altså. Bla, bla, bla. Følken? Hæ? Ja, følken. Eller jeg kjører følken.
Vi skal jo drive på å kødde mye mer, da. Prøve å få litt... Jeg vet ikke. Oi.